Sluta bara. Lägger man över mitten för hur det skulle. Ja, kanske det slipper då. Slipper vi det? Ja, det är så. Det var ju det.
mil. Så du skal ha en til, vet du, tre mot det? Ja, vi skal ha gjort det. Jeg kan da, tre der. Nei, jeg er ikke med på det. Men du, det er det Joker er verre. Joker er verre. Ja, det er oss tre. Har du skitt? Ja. Det er Joker, det er ikke. Joker er verre. Åh, ah! For faen, helvete. Det kom på faen. Det var sikkert var. Var. Åh, du faen, jeg kjølte deg for faen. Hva er det du går inn i meg, da? Det er ikke noe rart å bli stemt. Nei, du røper mer hvis det er Joker, da. Du går jo rett mot kropp, da. Har du vondt, da, Joker? Hæ? Har du vondt? Kjell ben. Er du drivlig, du, da? Hæ? Er du drivlig? Han er Jeg faller rundt og flyr. Jeg har begynt å verke noe jævlig godt. Du klarer det. Du markerer den, eller?
Det er på meg! Jeg tror at du har ballen! Nei, jeg gleder ikke med det. Men du kan ikke... Jeg så hans på disse! Hvorfor kan du ikke skrive her gang? Hva er det for å komme ut her? Det er deg, det er deg, folkens. Ta en pause, for du klarer jo ikke noen ting. Hva skjer? Jeg vet at det er bare deg.
ta med hendene. Klokka 20.09, bra time uti. Det er godt. Nei, siste. Siste drikkepausen. Oh, it's ice, ice, baby. Nei, på T-lang, Roger. Hva er det? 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 På sommeren da. Men jeg sa det i stedet, jeg synes det var litt bedre form, mens jeg har vært hjemme nå. Jeg tok samt redningen og fotballen i jula, altså. Den er åpnet et også, må se igjen den nye igjen. Dere får kokke. Hæ? Dere får kokke med det. Siste matchen, ta til... Jeg skal jo ta det inn i minuten, at de kvart over. Ja. Det er 0-8 nå. 7 minutter. Ja. 7 minutter intensiv løpig. Ja. Klokken er deg oppå 2-1 nå. Jeg har kommet 2-1? Tida går. Hallo. Du kan dikke etterpå. Ja. Unnskyld, ja. Kom her, klokken. Nå får du trening her. Nå er jeg råttet faen. Kjør. Kom her, klokken. Hva er det her på to dager? Oh, yeah. Da kommer jeg da, ikke litt vilde på leverbladet nå. Nå er jeg jævlig tørst på det i vårt. Tørst. Kom ned da. Okay.
siste. Kom og bak ut. Bra, fint. Du gikk ikke ut der, vet du. Hva skyter du av? Du er over det! Fy faen! Fuck!
Kom igjen da! Hallo! Du går inn i meg. Jeg var så vidt der. Ja, men jeg må jo flette meg før du kommer i meg. Det er korona også. Eller ingen. Vi pleier å skru seg der kaldt, ass. Ja, det nyeste den tåler litt mer, tror jeg. Er det? Ja, ja. Vi skriver iPhone 4 og sånn.
Ja, 8. Så fort du hadde med 10 minusgrader, så døde de. Jeg er med litt på de eldste. De døde med en gang. 4 år da, fikk hele det hjemme. Fikk de aldri på det. Ja, hvor er det? Du skal ha den en tid. Tobias, jeg ser jo nedtur. Tom neste gang.